Nå skal vi hjem og vaske syklene, og så blir det bra. Det blir jævlig bra! Jeg tror det, altså. Ikke vær så jævla vulgær, da. Da setter jeg litt sammen. Ja, vi er her i dag på Smesmo Camping i Vågå. Nå skal vi intervjue Jonas Hardcore Jåtun. Vi har da Ben Hallgren her, Espen Holdshot King Molen, Jan Olav Lunevski, kamikaze-jegeren. Vi har hørt at det er en med navn Espen Molen som skal kjøre her. Han er da kåret til årets Holdshot King. Hva er planen for å ta starten? For å si det sånn, så har jeg kontakter som tar seg den biten. Så det tenker jeg ikke på. Han er ute av bildet, han er ikke en trussel. Nei, det kan jeg ikke forstå. Så. Vi har jo også hørt at du er helt rå på Holdshot, det er derfor jeg har fått kallenavnet. Er det sånn da at etter du har tatt Holdshoten, så slenger du ut noen hensynsløse vips og noen helt sinnssyke gassforslag? Ja, det spørs jo hva fart er inn på oppe, men ja, jeg tenkte, skulle vi se litt på det. Du foretrekker vip kontra en Jonas-løsning med fingeren opp i været og være konge? Ja, for det går jo an å slenge en synssyk vipp og åpne hånda. Da vil du rett og slett overgå ditt forbilde. Nei, jeg må jo først tenke på Jonas Jåtun, som har vært skadet så lenge og ikke har så veldig god selvtillit om dagen, heller. Det kan jeg ikke si, for det har han jo, men... Ja, Ben har jo nå gått hardt ut og sagt at han har kontakter som fikser at han kommer til å ta starten, så er du ikke litt nervøs før denne starten? Nei, jeg vil ikke si at han er nervøs, men... Få kaste noen stein eller noe, da. Men nå har du jo fått mye mer tid på sykkelen, fordi du har jo vært skadet nå veldig lenge, og du må jo nå begynne å nå en formtopp. Formtopp er det ikke enda, men jeg greier å gire og sånn, ja. Against the
Da sitter vi her med Roy Snellingen. Årets camp har jo gått strålende. Du fornøyd med den? Det har vært veldig bra. Fullt hus både i begge ukene og minicross-campen, så det er vi happy med, og det har ikke vært noe større skader heller. Du har jo holdt på noen år, og kan du fortelle litt om campen? Ja, det er jo en camp som ikke bare består av motocross. Det er jo aktiviteter også. Sammen så gjør det en veldig stor variasjon. Mye kjøring i forhold til både rampehopp og hinderbane, og mye variasjon på banen, teknisk bra bane, og så har vi da alle aktivitetene og den pakka der i forhold til å både gi utøverne en opplevelse og en god plattform i forhold til utvikling har vi stor tro på. Ja, dette er jo en camp som har pågått nå i mange år, og hvem alder er det du har flest fra? Nei, nå er det, hvis vi tar den store campen først, så snitt på campen ligger på et sted mellom 14 og 15 år. Minicross-campen er fra 7 til 11 år. Og sånn nivåmessig så er det en camp for alle, og det er litt gøy fordi de beste møter amatørene. Og sammen så har vi et fantastisk bra miljø, og vi har det gøy, så Våge og MX-camp er det plass til alle. Vi har jo også hatt nye aktiviteter i år, som paintball og klatrepark, foruten juving, som kanskje er den mest populære og råeste aktiviteten vår. Så vi er veldig opptatt av å utvikle konseptet hele tiden, sånn at de som er her flere ganger, de får føle at de er med på noe nytt. Utover det så kjører vi påmelding som vi starter 1. desember, og veldig mange bruker det som en julepresang, så da er det bare å hive seg på. Lykke til videre. Hjertelig takk.